Hallo alle sammen, velkommen til en ny Clash Royale video der jeg testes dere dekk, og dekket jeg da bruker er Marty Johansen sin, som består av Prins, Barberer, Vilsvin Rytter, Minipekka og Freeze, Piler, Spydnisser og Bakkyr. Og jeg fikk også et lite tips, det var å vise hvordan, hva jeg har, og sånn at det kan hjelpe meg å finne en dekk da. Så jeg har jo da Rydder, jeg har Bueskyter, Nisser, Bomber, Kjempe, Musketer, Prins, og jeg har Skelett Army, Baby Dragon, Nissehytte, Ildkule, Nissetønne, jeg har Lyn, Lakerer, Skeletter, Bomber, eller Bombetårn, Gravstein, Ballong, Kjempeslett, Kanon, Barberehytte, Rakett, Expo, jeg har Raseri, Lakerhorde, jeg har Tesla, Infernetårn og Pekka. Det er det jeg har. Da kan være det jeg legger screenshot til neste video, sånn at dere kan se. Så la oss starte. Lykke til med en tommel opp. Ok. Skal vi se, skal vi bruke... Skal vi se hva vi skal komme til å bruke her. Jeg er litt usikker hva han kommer til å finne på. Men da, han satte jo opp heks. Og, heksen går ned. Veldig bra. Da kjører vi med hoggridder med en gang. Og venstretårn, der kommer jo de to. Hvis vi bare tar og fjerner den, slik, da går venstretårn ned. Så dette er en såkalt håpe på et bra start. Kommer jeg til å bare spare opp litt poeng her, slik å se hva han kommer til å gjøre. Jeg har ikke så veldig mye å gjøre selv, enn å egentlig bare å satse på at han gjør noe veldig bra. Eller, ikke så bra på venstre side. Ok, han gjør slik. Freezer vi dem. Hadde egentlig tenkt å sette... Hette jeg? Hvorfor gjorde han det? Hadde egentlig tenkt å sette prins på høyre, men lot være. Ok, da sparer vi litt opp på poeng her. Han kommer få lov å ta den der, hvis han ønsker å ta den. Se. Sånn. Setter vi ut den. Forhåpentligvis. Ok, der kommer også heksen. Det er greit. Jeg får ned i hvert fall et slag til. Får jeg ned tårnet. Veldig bra. Skal vi se, hvis vi da gjør en, ok, vi gjør en slik der, og en slik, nei. Ok, kom igjen, kom litt nærmere, så da freezer vi hele gjengen der. Nå må jeg bare være kjapp nok til å, nei, det klarer jeg ikke. Ok. Men, jeg fikk ned kjempen. Det er greit nok for meg, vi kjører barber, kom igjen. Ok, han rusher veldig nå. Altså, han rusher virkelig for å få ned her. Jeg må bare... Jeg har ikke noe jeg kan bruke her. Så... Ok. Det er greit. Nå får jeg ned de der. Fikk jeg det verste. Jeg tror ikke helt hvorfor han rusha så veldig mye på det tårnet der. Han ville absolutt ha den ned, men det er greit. Skal vi se. Minipekka. Finisse. Kjører vi hoggridet foran. Freezer vi tårnet der. Kjører vi da... Jeg tror han har gitt opp. Ja, han har gitt opp. Bra spilt. Jeg synes det gikk greit. Jeg har ikke så veldig mange dekk som jeg kan teste, så da får det bare bli en runde. Jeg håper dere likte denne videoen her. Så hvis du gjorde det, ta og like denne videoen, eller hashtag tommel opp, så jeg pleier å si. Kommenter nede i kommentarfeltet hvis det er noe du lurer på, og har du ikke abonnert, så er det bare å gjøre det. Så snakker vi til en ny video, og ja, ha det bra.